Klokken er nå snart 3, og jeg har enda ikke stått opp. Jeg har liksom null motivasjon om dagen til å ville i det hele tatt stå opp og starte en dag, for at jeg vet allerede fra jeg våkner at den kommer til å være dårlig. Og sånn kommer det antageligvis til å være en stund. Put your head on my Og så har jeg satt fast denne skuffen her. Og selv om det ikke er en big deal, så bare orker jeg det ikke. Jeg har ikke ork til å deale med det. Jeg må ærlig innrømme at dette er ikke en video jeg er supergira for å lage. Men det er en video jeg føler at jeg må lage for å på en måte komme meg videre og fortsette med hva jeg liker å gjøre. Pluss at jeg har inkludert dere i denne parten av livet mitt også, så det blir litt rart å ikke inkludere denne parten. Jeg ønsker med plattformen min selvfølgelig å spre mest glede. Jeg ønsker ikke egentlig at det skal være sånne kjipe videoer som dette her. Men så er det jo det at livet går jo opp og ned, og dette er et faktum, og dette er noe sikkert alle går igjennom på et eller annet tidspunkt. Så jeg tenker og tror og håper at denne videoen kan være med på å hjelpe noen andre, selv om jeg selv egentlig føler at jeg trenger hjelp akkurat nå. Men ja, jeg tenker at jeg ikke skal gå så mye rundt grøten. Jeg og samboer er ikke samboer lenger, og vi er heller ikke kjærester mer. Dette føles litt som sånn déjà vu. Jeg håper ikke dette her er en video jeg kommer til å fortsette å gi ut hvert tredje år, men det er som det er. Og det er også grunnen til at jeg ikke har vært aktiv på sosiale medier de siste 2 ukene. Det har vært vanskelig å bare eksistere, for så ikke liksom dra på smil og late som alt er bra. Jeg klarer på en måte ikke det. Men ja, vi er dessverre ikke sammen mer, og vi kommer heller ikke til å bo sammen videre. Det har egentlig ikke skjedd noen ting. Vi ble faktisk enige på Valentine's at vi skulle splitte lag. Fordi vi begge føler at vi er mer bestevenner enn kjærester. Og så har vi litt forskjellige fremtidsplaner som gjør det vanskelig å se for oss at vi fungerer sammen om 5 år. Og med de 2 grunnene så har vi valgt å skille lag, og det gjør egentlig skikkelig vondt. Det føles på en måte så feil og unødvendig, samtidig som det føles skikkelig riktig og nødvendig for å ha det bra i senere tid. Jeg vet at jeg ikke skylder noen av dere en forklaring på dette her, for at det er faktisk litt privat. Men det er så veldig viktig for meg at historien ikke blir på en måte skrudd om, for det er ingen som har vært slemme mot noen her. Og jeg håper at vi får respekt og fred rundt dette her, for det er veldig sårt. Jeg ønsker ikke at dere skal gå og kontakte han for eksempel, eller skrive dritt på nettet til en av oss, eller hva enn. Det er også derfor dette her gjør så utrolig vondt, for at han er liksom den beste jeg vet. Og jeg har virkelig hatt liksom de 2 fineste årene sammen. Det er isbitmaskinen som ikke holder kjeft. I dag er det 10 dager siden vi bestemte å skille veier. Og det er veldig mye som har skjedd på de 10 dagene. For eksempel har min pene monstera-plante skytet ut 2 nye blader. Som gjør meg veldig glad. Jeg har også fått verdens fineste pysj, som kom i posten for noen dager siden. Den er forresten håndsydd av verdens flinkeste Marie. Og hun syr også på bestilling, så jeg anbefaler absolutt å sjekke henne ut hvis du er interessert. Vi har ingen avtale at jeg skal vise det frem, men altså, hun er så flink at jeg bare føler at flere burde vite om det. Og så har jeg selvfølgelig et lite ønske om å være henne, for at hun er så flink til å sy. Det er så sykt kult når unge folk tør å satse på ting. Og det gjør hun med sin lille business, så jeg bare ønsker å støtte det. Og jeg håper dere også gjør det. Altså, jeg sverger at universet bare vet når ting skjer med meg, for at samme uke som det ble slutt, så fikk jeg spørsmål om jeg ønsket å bli tilsendt masse is fra et isfirma. Og det har aldri skjedd før. Det var bare så sykt ironisk. Når jeg sier at det har skjedd veldig mye de siste 10 dagene, så mener jeg egentlig ikke fysisk, for at jeg bare ligget her og daffet på sofaen, spist pizza, ikke sminket meg, ikke fikset meg, nada. Men hvorfor jeg mener det har skjedd mye, er fordi at jeg innvendig har gått gjennom så sykt mange faser. Jeg har hulket høyt på en kafé, sånn at jeg sikkert ødela stemningen til alle som var der. Jeg har ikke hatt matlyst, for så å spist hele butikken. Det har også gått dager hvor jeg har følt meg veldig ok med hele situasjonen, for så at neste dag føles helt elendig. Og jeg er absolutt ikke ferdig med noen av fasene, for de spilles nok på nytt en god stund fremover. Men selv om disse 2 ukene ikke har vært akkurat mine favorittuker, så har det fortsatt vært små ting som har gjort meg glad. Så jeg tenkte det var en hyggelig part av videoen å bare slenge ned 10 ting som har gjort meg glad i det siste. Den første lille tingen på lista er en veldig åpenbar faktor for meg, men en kopp te hjelper meg alltid. Det hjelper meg bare virkelig med å slappe av. Neste ting som har gjort meg skikkelig glad er en liten opplevelse. Fordi jeg har nemlig klippet meg. Antageligvis ikke nok centimeter til at noen kommer til å legge merke til det, om noen hadde møtt meg. Og selv om jeg ikke har gjort så store forandringer, så føles det fortsatt som en liten ny start. Pluss at jeg klippet meg hos min lærlingvenninne, så det gjorde jo hele greia til en koselig opplevelse.
Nummer tre på listen at jeg har begynt å gå tur hver dag. Jeg veldig vant til å ta en gåtur, men jeg har på en måte aldri gjort det alene før. Det føles liksom ut som dette kanskje årets første vårdag. Og så kommer det garantert til å komme snø i morgen igjen, men for det jeg nyter det. Nummer fire på listen at jeg har hatt venner på middag, for det kanskje den kjedeligste parten med å bli alene, det å lage mat i seg selv hver dag. Så det har vært veldig herlig med venner som har stilt opp. Videre har jeg også praktisert masse self-care, antageligvis det dobbelt av hva jeg pleier å gjøre. Jeg er til vanlig veldig glad i podcaster og lydbøker, men i det siste så har jeg bare tatt inn ekstremt mye av det. Jeg tror det mest fordi at det så deilig å bare leve seg inn i noen andres liv akkurat nå, og egentlig glemme litt situasjonen man sitter i. En annen ting som også har hjulpet meg veldig å holde det ryddig, fordi at akkurat nå det veldig rotet i hodet mitt, og hvis det rotet rundt meg også, så blir det bare ekstremt kaos. Så hvis jeg klarer å holde orden på en av delene, så går det som regel bra. Det skal heller sikkert skyves under teppet at familien min har vært en enorm støtte i den situasjonen. Og de to siste punktene mine går veldig hånd i hånd, men det å bare tenne et lys på kvelden og sitte og tegne har vært nesten litt sånn terapi for meg. Jeg våknet opp i dag og bestemte meg for at nå det på tide å ikke drukne i sorgene mer. Nå det på tide å komme seg ut, eller i hvert fall begynne å filme igjen. Og rett og slett ta tak ting. Lære å være alene igjen. Jeg føler jeg ikke vet hvordan det å være single og det å være helt alenebor uten å på en måte vente på at noen kommer hjem. Så dette her blir på en måte et nytt kapittel av det å klare seg alene og det å være liksom fornøyd med å være alene og være meg. Jeg skulle ønske jeg var av typen hvor hver gang det skjedde noe negativt i livet mitt, så var jeg sånn, yes, en utfordring! Men det har virkelig tatt en god stund før det liksom inntraff ordentlig denne gangen, da. Dette her en utfordring, men jeg skal klare det. Og jeg ønsker å dokumentere det, og hvis det finnes noe positivt med denne situasjonen, så det at jeg har nå mulighet til å gro som en menneske, vite at jeg klarer meg alene, og så kan det være at jeg endelig har begynt å snusse litt i sporet om kanskje en hund. Det veldig ironisk at jeg liksom snakker om det å klare seg alene og alt det der, og så er jeg allerede på tanken om liksom å skaffe meg en liten firebeint samboer. Men dere forstår greia, det er når jeg skal sette nye mål, fokusere på drømmene mine, og det ok at ikke hver dag kommer til å bli kjempebra fremover. Det føltes litt friende å snakke om dette her. Jeg har vært gjennom et brudd før, men jeg merker at det veldig annerledes å gå gjennom et brudd med en samboer, for for det første så bodde vi sammen den første uken, så det først i over i går at han dro, at dette på en måte de aller første dagene helt alene. Jeg føler på en måte at jeg surrer litt lenger rundt i dette her, fordi at overalt jeg ser her, så det vårt liv sammen, som det ikke skal være mer. Det også veldig rart å ha disse flytteskene stående. Mens jeg drev og ryddet litt rundt i tingene mine, så fant jeg forresten igjen denne her. Dette en boks som jeg fikk av bestevennen min, Ingvild, til jul. Og oppi så det mest magisk ever. For her har hun lagd sykt mange lapper, som åpne når brev. For eksempel åpne når du trenger å få opp humøret. Og de lappene har bare hjulpet så sinnssykt mye i denne perioden. Og jeg merker at jeg så sykt takknemlig for at jeg har så gode venner som bruker tid på å skrive sånn 40 lapper til meg. Så jeg føler på en måte at jeg har et sikkerhetsnett som jeg veldig takknemlig for at jeg har. Og jeg gleder meg bare til å bruke så sinnssykt mye mer tid på venner fremover. Det å bygge gode, vennskapelige relasjoner. Altså så lenge smittevernreglene tillater det da. Men det kanskje mitt største tips til alle som helt obsesst i et forhold akkurat nå. Ikke glem vennene dine, for det de som kommer til å plukke det opp etterpå. Og så tenker jeg egentlig å avslutte denne litt rare, annerledes videoen her. Hvis du har noen tips for hvordan man liksom kommer seg videre fra dette her, så gjerne dropp i kommentarfeltet. Kanskje vi kan være med og hjelpe hverandre. Og hvis du sitter i samme situasjon, gjerne ta kontakt med meg. Det hadde vært veldig hyggelig å snakke med noen som går gjennom litt av det samme akkurat nå. Så alt i alt, jeg håper du har en strålende fin morgen, kveld, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg at vi ses i min neste. Jeg lover at det en happy end. Snakkes!